Ja, jeg skal snakke litt om hvordan klimalitteraturen kan brukes i norskundervisningen. Dette gjør jeg med et blikk mot foreløpige utkast til nye læreplaner, hvor bærekraft og dybdelæring er spesielt framhevet. Jeg har tenkt å presentere ett opplegg for VG1, ett for VG2. Disse oppleggene er relativt omfangsrike prosjekter, hvor bærekraft og klimalitteratur ikke står alene som tema, men hvor de utgjør deler av prosjektene. Men jeg prøver å vektlegge det som er mest relevant for denne kveldens tema. Og så vil jeg prøve å vise hvordan disse oppleggene kan fremme dybdelæring. Men aller først så vil jeg si litt om den såkalte klimalitteraturen, og argumentere for at den har sin rettmessige plass i norskundervisningen. I 2017 kom boka Oppdateringer fra Lykkelandet, Rough Guide til samtidslitteraturen. Den er skrevet av NRKs litteraturkritiker Marte Norheim. Denne boka handler om nye tendenser i samtidslitteraturen, og jeg vil anbefale den. Den er ganske lettlest og passer også for elever. Et eget kapittel har fått navnet Klimakrisa, dystopier og avmakt. Hun begynner dette kapittelet med å forklare på hvilken måte naturen er tilbake i samtidslitteraturen, og hvordan klimakrisen er drivkraften. Så sier hun at problemet er menneskeskapte, gir temaet vel egnet for skjønnlitterær utforsking. Så trekker hun fram forfatternes klimaaksjon, paragraf 112, en aksjon som ble etablert i 2013. Og programmet til denne aksjonen var å med språklig verktøy bidra til at norsk energipolitikk legges om fra bruk av fossile til fornybare ressurser. Norheim beskriver dette som et uvanlig konkret siktemål i skjønnlitterær sammenheng, og at, sitat, nærmere tendenslitteraturen har ingen norske forfattere våget seg siden AKP ML lanserte sitt litterære program på 1970-tallet. I den forbindelse så stiller hun spørsmålet om dette ønsket om å overbevise leseren vil kunne gjøre teksten overtydelig, instrumentell og argumenterende. Til det så svarer hun at mange forfattere har havnet i den grøfta, men at mye litteratur derimot henter styrke nettopp fra engasjementet. Hver enkelt tekst må vurderes for seg selv, naturlig nok. Så undersøker hun hvordan naturen er skildret i klimalitteraturen. Og hun ønsker å introdusere termen økokritikk. Sitat, økokritikken kan altså studere hvordan naturen kommer til syne og hvor han er usynlig i litteraturen. Og her tenker jeg at dette kan være et brillepar vi også kan prøve ut i videregående skole. Så hva handler klimalitteraturen om? Den handler ofte om fremtiden, men ikke først og fremst med vekt på selve sammenbruddet, eller selve kollapsen, selve apokalypsen, sånn som man ser i mange filmer. Men livsgrunnlaget er endret, enten til det verre eller til det fryktelige. Så vi ser også en overvekt av dystopier. Så må jeg bare nevne en liten raritet som jeg har litt sansen for selv, nemlig begrepet solarpunk, som er den optimistiske motsatsen da, i klimalitteraturen. Noen bøker er ment å inspirere til problemløsning og skildre altså hvordan klimavennlig teknologi kan bli brukt for å redde sivilisasjonen. Og da er det Kjetil Johansen i Aftenposten som sier at solarpunk handler om å skape realistiske scenarier for en bærekraftig, progressiv og økologisk sunn fremtid. Så den siden finnes også da. Siden klimalitteraturen i så stor grad handler om nettopp menneskets livsbetingelser,
så tenker jeg jo at denne litteraturen har sterk legitimitet i norskfaget. Ikke minst på grunnlag av måten det tverrfaglige temaet bærekraft er formulert på, som Julie akkurat nevnte, og som da legger vekt på samspillet mellom mennesket og dets livsbetingelser, noe som blir undersøkt i flere av disse bøkene. Ja, for å gå videre til norskundervisningen. Som nevnt så vil jeg også ha et blikk på den såkalte fagfornyelsen i gjennomgangen av disse undervisningsoppleggene. Og som et lite bakteppe for oppleggene så vil jeg bare sitere fra en pressemelding fra Kunnskapsdepartementet i år. På videregående skolenivå skal elevene øve på akademisk skriving. Elevene skal gjøre dypdykk i språk eller litteraturhistorie for å sette tema de arbeider med inn i en språklig og historisk sammenheng. Og dette blir altså fremhøyet som noe nytt da, i kjerneelementet. Jeg håper at oppleggene kan være bidrag både til øving i akademisk skriving og til dypdykk i litteraturhistorien. Da går jeg videre inn på de konkrete undervisningsoppleggene. Jeg starter med VG2-opplegget. Hovedtema for perioden var romantikken. Og dette opplegget det ble gjennomført i to VG2-klasser for omtrent et år siden. VG2 er et mellomår i norskfaget. Elevene er mest opptatt av avgangsfagene sine. Og alle blir ikke umiddelbart hektet på Engelbrektsdotter, Holberg og Wergeland. Et hovedmål var derfor at vi skulle jobbe med en skriveoppgave over tid, og på en sånn måte at i hvert fall noe fra VG2 skulle henge igjen. Jeg kalte oppgaven for fordypningsoppgave om romantikken, og det gjorde sitt til at elevene opplevde denne oppgaven som både dyp og tyngende. På en positiv måte, vil jeg si da. Et hovedpoeng med oppgaven var å aktualisere perioden og få elevene til å se paralleller mellom romantikken og i dag, og i tillegg lære om hvilke spor fra romantikken vi finner i dagens tankesett og kulturuttrykk. Jeg kommer straks inn på den konkrete oppgaveformuleringen, men jeg bare starter med å si litt om forberedelsene vi gjorde. Som dere vil se, så handler dette om mer enn klima og miljø, men jeg skal ganske snart zoome inn på det som angår vårt tema i kveld. Jeg startet med en ganske grundig presentasjon av den romantiske epoken. Vi så på kunst fra perioden og leste tekster av blant annet Wergeland, Welhaven, Wordsworth, Blake og Shelley, og spesielt brukte vi tid på Mary Shelleys Frankenstein. Det falt naturlig på grunn av 200 års jubileet for utgivelsen. Og boka har vært bredt aktualisert det siste året, blant annet med vekt på sivilisasjonskritikken, noe som ble spesielt aktuelt i dette opplegget. Det ble en viss slagside mot engelsk romantikk, i tillegg til det norske. Blant annet så vi en times BBC-dokumentar, som jeg kan anbefale. Den heter The Romantics, den ligger på YouTube. The Romantics Nature, hvor romantikken i stor grad beskrives som en reaksjon på urbanisering og industrialisering. Når det gjelder de engelske romantikerne, så brukte jeg noen av gjendiktningene til Geir Uthaug i den boka som det er bildet av der, som heter Drømmesyn. Den finnes på Nasjonalbiblioteket på bokhylla.no. En annen og nyere bok av Uthaug heter Romantikkens univers, og den kan anbefales for lærere som selv vil dukke litt dypere inn i den romantiske perioden. Den brukte jeg også mye i dette prosjektet. Så for å få elevene til å oppdage hvordan romantikken kan aktualiseres i dag,
så ga jeg de oppgaver hvor de i grupper diskuterte spørsmål knyttet til kunstig intelligens, transhumanisme og klimautfordringer, og jeg knyttet dette til sivilisasjonskritikk og til synet på naturen i romantikken. Så viste de eksempler på hvordan perioden åndshistorisk har hatt påvirkning på dagens menneskesyn, natursyn og kunstsyn, og hvordan vi kan finne igjen karakterer, fortellinger og motiver fra romantikken i dagens populærkultur. Og her er den overordnede oppgaveformuleringen. Tanken var at elevene skulle fordype seg i et delemne innen romantikken, men også at de skulle se på hvilke måter tekster fra perioden er aktuelle i dag. Og dette er jo i tråd med forslaget til ny læreplan, hvor kompetansemålene om eldre litteratur krever sammenligning og aktualisering. For å hjelpe dem på vei så foreslo jeg 5 temaer, og støttelitteratur da, til hvert enkelt tema. Så det ble en ganske sånn tjukk bunke med ark til sammen. Målet med denne oppgaven er at det skal få et djupere innblikk i deler av romantikken. Men like viktig er det å forstå at romantikken danner grunnlag for tanker og ideer som står sterkt også i dag. Derfor skal jeg skrive en fagartikkel om et selvvalgt tema for den romantiske perioden. Trekk inn noen sentrale tekster fra romantikken. Forklar og reflekter over på hva måte temaet er relevant i dag. Romantikken er tuftet på sentrale ideer om menneske, naturen og været. For å hjelpe dere til å finne en problemstilling har jeg foreslått noen relevante temaer. Natursynet, kunstsynet, menneskesynet, samfunnskritikken og mystikk, skrekk og mørke. Og så har jeg gulet ut det som er mest aktuelt for denne kvelden. Det var litt overraskende å se at det store flertall faktisk valgte å skrive enten om natursynet eller om samfunnskritikken. Her er oppgaven som handler om natursynet. Og den går sånn. Skriv en artikkel om hvordan romantikerne så på naturen. Hvordan ser vi på naturen i dag? Her kan du for eksempel trekke inn moderne tanker om Gaia, der jordkloden blir sett på som en helskapelig levende organisme. Reflekter over ditt eget forhold til naturen. I tillegg så la jeg da i oppgaven forslag til relevant skjønnlitteratur og til fagstoff. En viktig del av oppgaven var å få elevene til å bruke troverdige kilder i artikkelen sin. For å hjelpe dem så gjorde jeg en del stoff tilgjengelig knyttet til hvert enkelt tema, som her. Korrekt og etterrettelig kildebruk var sentralt i artikkelskrivingen, apropos det jeg nevnte om akademisk skriving tidligere. Her er oppgaven om samfunnskritikk, hvor klimalitteratur ble nevnt eksplisitt. Svært mange elever valgte akkurat denne oppgaven. Skriv en artikkel om romantikerne sin kritikk av industrialiseringen og det moderne samfunnet. Hvordan ser vi på disse spørsmålene i dag? Her er det naturlig å knytte kritikken til den pågående klimakrisen. Klimalitteratur er et relativt nytt omgrep. Mange forfattere skriver om klimakrisen, for eksempel i form av framtidsdystopier eller lyrikk. Den andre delen det handler mer om kunstig intelligens, som også var knyttet til Frankenstein, da, som mange flere valgte å skrive om. Her er forslagene til støttelitteratur elevene fikk til denne oppgaven. Og denne litteraturen gjør jeg altså tilgjengelig i OneNote. Jeg er veldig glad i OneNote-klassenotatbok. Og hvis noen er interessert i den støttelitteraturen, så kan de jo spørre meg eller Kirsten. Så vil jeg si litt om hvordan jeg tror dette opplegget kan bidra til dybdelæring.
I NOU-en Fremtidens skole, fornyelse av fag og kompetanser, så står det at dybdelæring dreier seg om elevenes gradvise utvikling av forståelse av begreper, begrepssystemer, metoder og sammenhenger innenfor et fagområde. Jeg tror at man i dette opplegget jobber mot dette ved at elevene måtte gjøre noen selvstendige faglige valg. De fikk oppdage hvordan ideer fra romantikken har satt spor i dag når det gjelder syn på menneske og natur, og dermed kunne de da knytte ny kunnskap om eldre perioder til allerede kjent kunnskap om vår egen tid. Denne sammenhengen så de også når vi jobbet med spor av romantikken i populærkulturen, og på samme måte så kunne de da knytte sammen ny og allerede kjente kunnskap. Sammenhenger kunne vi også peke på når vi undersøkte parallelle problemstillinger i romantikken og i dag, som å tukle med naturen, fremmedgjørende teknologi og industrialisering, sivilisasjonskritikk og forurensning. Videre i NOU-en så står det at dybdelæring også handler om å forstå temaer og problemstillinger som går på tvers av fag eller kunnskapsområder. Opplegget oppfordrer til dette med å undersøke temaene sivilisasjonskritikk, natur, miljø og bærekraft og teknologi. Og her opplevde jeg at elevene uoppfordret hentet inn fagstoff fra andre fag som biologi, historie, filosofi og psykologi. Til slutt litt kort om resultatene. For det første så uttrykte de fleste elevene et ganske sterkt og personlig engasjement i de tekstene. De unge opplever er opptatt av miljø- og klimautfordringene, og mange er glade i naturen. Og dette kom tydelig til uttrykk, og de mente at vi i dag har mye å lære av romantikernes syn på naturen. Ja. Jeg tror det er viktig at vi i skolen gir rom for at elevene kan få uttrykke engasjementet sitt. Tekstene viste eierskap til og god forståelse for romantikken som kulturhistorisk epoke. Kildebruk og kildekritikk var et sentralt vurderingskriterium, og dette må vi jo jobbe kontinuerlig med. Oppgaven krevde også kildehåndtering. Så ser jeg også på det som en god forberedelse til fordypningsemnet på VG3, hvis den nå blir stående eller ikke. Og mange som jobber med dette, de kan nå, jeg har de samme klassene nå i VG3, de kan bygge ut disse oppgavene til et fordypningsemne. Refleksjonen og det personlige engasjementet gjorde dessuten den oppgaven litt til en sånn snikinnføring av essay-sjangeren. Og de fleste elevene jobber godt med dette, og jeg synes de skrev gode tekster. Så VG1. Det jeg kaller i denne sammenhengen klimafiksjon i et prosjekt om kildebruk og kildekritikk. Det var et annet langvarig undervisningsopplegg på VG1. Jeg er veldig glad i sånne store prosjekter som ofte blir litt mer omfangsrike enn jeg hadde tenkt i utgangspunktet. Dette brukte vi 8 uker på. Kildekritikk og kildebruk er altså sentrale delemner i dette opplegget. Og i sammenheng med bærekraft og klima så er jo ikke kildekritikk minst viktig. I siste utgave av Bedre skole så argumenterer Kristin Gregers Eriksen, en stipendiat, for å arbeide mer med elevenes søkeferdigheter på nett. Som et eksempel på hvor viktig det er å ha dypere søkekunnskaper, kan en for eksempel se på et kjapt søk på Google med søkeordene klimaendringer og menneskeskapt. Dette viste at 4 av de 10 første treffene er artikler eller innlegg som på noen måte omhandler klimaskepsis. Dette er et søkeresultat som ikke er i samsvar med den overveldende vitenskapelige konsensusen om menneskeskapte klimaendringer. Målet med denne oppgaven var at elevene skulle skrive en fagartikkel med bruk av minimum 4 troverdige kilder. På Sandvika så jobber vi mye med kildebruk og kildekritikk i flere fag. Og dette
var altså et større prosjekt som vi har lagt inn nå i norsk for VG1. Og det er et opplegg hvor elevene via romanlesing og undervisning om kildebruk og kildekritikk skal skrive en fagartikkel. Og fagartikkelen blir jo også spesielt framhevet i utkastet til ny læreplan. Vi startet prosjektet med å la elevene lese en roman med et samfunnsengasjement. Elevene valgte bok selv, men kriteriet var at romanen ganske tydelig skulle ta opp et samfunnsengasjement. For å ta et passende eksempel, så hadde en elev som valgte å lese Mengele Zoo, og så skrev han da først en del om nedhugging av regnskog, brukte troverdige kilder til dette, og så viste han deretter hvordan denne tematikken ble tatt opp i romanen. Når jeg sist hadde VG1 og gjennomførte prosjektet, så var det altså ikke et krav at romanen skulle handle om klima eller miljø, men flere elever valgte den tematikken allikevel, og jeg tenker at en spissing av oppgaven mot klima- og miljøspørsmål er fullt mulig, og at jeg kommer til å velge denne vinklingen neste gang. En bevisst tanke var at artikkelen skulle være todelt med for det første en utgreiende del om temaet, og en del hvor eleven viser hvordan denne tematikken behandles i romanen. Dette stilte litt større krav til en rød tråd med strukturering og tekstbinding. Et viktig poeng, ikke minst i klimaperspektiv, blir, tenker jeg, at elevene får både en skjønnlitterær og en saklig inngang til temaet. Her er bare to eksempler. Det første er at man kan skrive en tekst der man starter med å skrive om temaet miljøutfordringer i oppdrettsbransjen, og deretter skrive om hvordan dette behandles i romanen Brødrene Vega av Lars Lent, som er en ganske humoristisk klima, ja, det er kanskje ikke akkurat klima, men i hvert fall miljø. Engasjementet er stort da. Et annet eksempel er at man kan skrive om rødliste arter, og så skrive om hvordan dette behandles i romanen Begynnelser av Carl Frode Tiller. Og det å undersøke hvordan samme tema blir behandlet som faktastoff og som skjønnlitteratur, det tror jeg også kan bidra til dybdelæring. Noen eksempler på litteratur er jo Bienes historie. Den har jeg lest med en første klasse. Det fungerte bra. Og Blå av Maja Lunde. Fiolinerne av Jan Roar Leikvoll. Det er Begynnelser av Carl Frode Tiller. Bovea 2052 av Lars Mæhle. Før de henter oss av Peter F. Strasseger. Steffen tar sin del av ansvaret av Christian Valør. Den beste hausten er Etter monsun av Mette Karlsvik. Uår, en litt eldre enn, av Knut Fallbakken. Brødrene Vega av Lars Lent. London 2084 av Bing og Bringsvær. Og Ellers er jeg ikke noe menneske av Agnar Lirhus. Fire av disse er på nynorsk, og så finnes det selvsagt mange, mange flere, ikke minst internasjonale verk. Noen av disse blir også ganske grundig omtalt i den Martha Norheim sin rough guide til samtidslitteraturen. Ja, bare et lite tips til en ressurs. FN som har gitt ut, eller som har en nettside som heter Undervisning om bærekraftig utvikling. Der det går an å finne gode kilder da, til en artikkel. Til slutt om disse oppleggene. Felles for begge oppleggene var som nevnt at vi jobbet med prosjektet over tid og med ganske mange andre delmål underveis. Elevene fikk mye individuell veiledning, både fra meg, men også fra bibliotekaren, som snudde seg rundt og kastet seg over oppgaven, spesielt den VG2-oppgaven. Første utkast skrev elevene, og de fikk respons da, både fra hverandre og fra meg, før de skrev et andre utkast, med veldig klare vurderingskriterier.
Og det at vi kunne holde på med samme skriveoppgave over tid, var jo en mulighet som karakterforsøket åpnet for. Med periodisering av bokmål og nynorsk, henholdsvis et halvt år av gangen, så slapp vi dette kjøret med altfor mange ulike vurderingssituasjoner. Har jeg brukt opp tiden nå? Ja, ok. Jeg bare tenkte å slenge ut et lite forslag til noe man kan prøve da på VG3, som jeg ikke har prøvd ut selv, men som jeg har lyst til å prøve ut, og det er å prøve å lese noen tekster med litt sånn økokritiske briller da. Espen Stueland har jo et eget kapittel om økokritikk i boka si 700-årsflammen, 13 innlegg om klimaendringer, poesi og politikk. Ja, jeg tror ikke jeg skal lese opp de der definisjonene der, men det er i hvert fall en tanke på VG3. En annen tanke er å skrive essay. Det også nevnes jo spesielt i nye utkastet til læreplan. I 1984 så lanserte jo Arne Næss sammen med George Session en dypøkologisk plattform i 8 punkter. Dypøkologien hevde at alt i naturen har en verdi i seg selv, i motsetning til grunnøkologi, hvor mennesket står utenfor og over naturen. Jeg leser bare det første av disse punktene. Utfoldelsen av og velferden til alt menneskelig og ikke-menneskelig liv på jorden har verdi i seg selv. Disse verdiene er uavhengige av den nytteverdi den ikke-menneskelige delen av naturen kan ha for menneskelige formål. I arbeid med disse punktene så kan jo elevene trekke inn relevant litteratur, som for eksempel Mino-serien, og drøfte og reflektere over disse punktene. Hva har skjedd i de snart 35 årene som har gått siden dette her ble lansert i 1984? Som sagt så tror jeg det er viktig å skape rom for at elevene kan få tid til å tenke og til å uttrykke seg om vår tids største utfordring. Og siden vi jobber mye med kilder på Sandvika, så har jeg lagt til kildene jeg har brukt her. Så det var det. Takk for meg.